Hei, hei. Nå? No. Ja, nei, nå. Fyrt? Ja, ja. Det er fyrt? Ja, ja. Åh! Startet opp? Hvorfor jeg var det? Ja. Nå vet jeg ikke hvor. Men var det da? Vet du hvor? Det er jo alltid nesten noe... Dapte, ja. Den på stimmen maksimal er fornytt. Halvar. Halvar, jo, jo, det synes jeg. Halvar, synes jeg. Man. Det är Dan is toch aan die kant. Ik denk dat ik ook een beetje die kant op ga kijken. Bye.
Ik ben bang dat het een paar vijf minuten is.